Ok, sier 224. 222 mener jeg. Da skriver vi ned her nå. For normalfordeling gjelder. For, og dette gjelder for normalfordeling og bare for normalfordeling. Dersom vi har normalfordeling, det betyr at x-en går som normalfordeling med et tyngdepunkt og med en halvbredde sigma. Så det er tyngdepunktet og halvbredda. Altså det er hvor er midten hen, og hvor bred er den, eller hvor smal er den. Det er sigma som bestemmer. Så gjelder sannsynligheten for at vi da, at x-en ligger mellom my og et standardavvik, og my og minus et standardavvik, altså at du går et standardavvik både til høyre og venstre, og da ser vi at det er altså det blå arealet her. For det ser vi her nå, at hvis vi er på midten her, så er jo dette midten, her er midten. Så her har vi my. Men hvis vi nå går en lengde til høyre, til venstre, og en lengde til venstre, så er det altså det blå området her. Det ser vi, det er lik 0,68 cirka. Cirka tror jeg det der. Og dette er tall som vi, om vi ikke har det i hodet, så vet vi at tallet der er standard for normalfordeling. Vi kan også si at for n-fordeling, igjen, dersom for n-fordeling, det vil si, igjen, nå bare gjentar jeg meg selv da, at x-en er normalfordelt med my og sigma, så gjelder også sannsynligheten for at det er my og to standardavvik til høyre og venstre, er my pluss to sigma. Og det er lik. Det betyr at da går vi, altså, da går vi to standardavvik. Altså, vi går der nå, vi går to standardavvik til venstre, altså to sigma nedover, og så går vi altså to sigma oppover. Det ser vi hvor langt vi går. Og da ser vi at da det er dette arealet her, da er det dette arealet her nå, sånn og sånn. Og da ser vi at dette arealet, det ser vi, er 95,4. Så hvis vi går to standardavvik til høyre, så er det 0,95, 40, sånn cirka. Det er sånn er det alltid for normalfordeling. Og da kan vi si, kan vi regne oss ut, regne på dette her? Ja, det kan vi. Og det gjorde vi faktisk i forrige eksempel, og svaret er følgende. Når vi så på det eksempelet med rør, så skulle vi finne hva er sannsynligheten for følgende ting. For at røret som hadde forventningsverdi på 9, men at det lå da mellom 8,9 og 9,1. Og så husker vi her nå at standardavviket, det var my var lik 9 meter, var det ikke det? Og sigma var lik 0,1 meter. Slik at dette her, det er det samme som sannsynligheten for at my minus sigma er mindre eller lik x, er mindre eller lik my pluss sigma. Det ser vi her nå, for det er samme som 9 minus 0,1, og dette der er samme som 9 pluss 0,1. Så dette her er faktisk bare et eksempel på, der vi regnet det ut, hva er sannsynligheten for at x ligger med tyngdepunktet, og så en halvbredde til hver side. Det regnet vi på sist. Når vi regnet på det, så må vi gjøre det her med standardisering. Og så regnet vi på det, og fant jammen med 68%. Så at det ligger da mellom at x-en ligger my pluss sigma, og my minus sigma ligger mellom der et sted, det er lik 68%, og det kan vi da bare skrive rett ned, uten noe som helst regning egentlig, hvis vi bare refererer til eksempelet. Det dreier seg da om den første oppgaven her nå. Derfor kan vi gjøre uten regning, sånn som det står her.